er sikkerhet og personvern, det er området vi trenger å være helt vanntette på. Vi opplever at Simplify framstår både løsningsmessig og kompetansemessig svært modne og proaktive på disse områdene. Opplever at vi har hatt en veldig konstruktiv dialog, og dere har lagt godt til rette for at alle våre interne krav, som egentlig er ganske mange, opplever, har blitt veldig godt ivaretatt. Jeg vil faktisk gå så langt som å si at Simplify er en av de leverandørene som vi har jobbet med, som vi opplever blant de beste på dette området.